ikke om det er mulig å høre stemmen min. Men vind, det har mye å si for en syklist. Hvis jeg har medvind, så kan jeg komme opp i 50 km i timen. Motvind, samme distanse, samme område, 15. Gjerne ned i 15 km i timen. Så, ja. Det er mange som har sagt til meg at ja, Danmark-flopp, det går fint. Nå er ikke jeg i Danmark da, forresten. Jeg er i Tyskland, men motvind, altså sykt mye å si. Nå er det ganske bra motvind jeg har. Vi ser hva fart har jeg nå da. Skal vi se her. Ja, nå ligger jeg i 16,2 km i timen. Hadde det vært motsatt med vind nå, så hadde det ligget i 50. Hadde det vært nøytralt, så hadde det vært ligget. Kanskje 35, kanskje opp i 38, sånn på en altså, rolig tempo. Eller ikke rolig, men sånn bra sånn grei fart. Så man holder gjerne noen timer. Men nå, motvind. Akkurat nå er det 17,1. Så det taper enormt. Taper enormt med tid på motvind. Og det, men det skjønner man ikke når man kjører bil. For det, man tenker ikke engang på det når man kjører bil. Eller sykler det. Med en vanlig sykkel i Bergen sentrum. Da tenker man ikke på det. Så det har sykt mye å si. Men jeg har sett værmeldingen. Sånn vindsetter skal det være noen timer, og så blir det mindre motvind.